fint sommervær, egentlig. Ja, et flott sommervær, men ute på kysten så kan det være greit å kanskje ta på seg en jakke på grunn av vind. Det litt vegarbeid ute i fylket. Gudvangatunnelen kan bli stengt i perioder på 20 minutter frem til klokka 7 i kveld. Det fløy nå på grunn sikkert noen dager med pause midt inni der da. Ja, så man kan få godt på do. Vi snakker selvfølgelig om fotball-EM. Hva som ligger øverst her da? Frankrike, Tyskland, Spania ser ut til å være de 3 favorittene jeg kan få ut av dette bettingsystemet mitt i alle fall. Ikke det at jeg driver med det. Nei. Men så det jo noe, man heier jo ikke alltid på favoritten. Nei. Og Norge jo ikke med, så vi kan ikke heie på Norge. Kan vi heie på Sverige da? Det sikkert noen som gjør det. Jeg har et annet nordisk land. Ok, ja. Nei, vi skal ikke lede noen. Hysj, ikke si det. Dagens spørsmål som følger. Hvilket fotballag heier du på i fotball-EM? Du skriver navnet på landet. 1904, startbeskjeden med Even. Hvilket land heier du på? Ikke hva du tror vinner, men heier du på? 1904, startbeskjeden med Even. Så skal vi se hva nordmenn velger når ikke Norge med. Og Sverige det. Liker du rolige favoritter? Om litt spilles disse låtene på vår DAB-kanal P7 Klem. Hør P7 Klem på DAB Digital Radio. Right Price Tiles utvider stadig, og nå har vi åpnet 2 nye butikker på Vam og i Åsane. Nå det derfor åpningsfest med knallgode tilbud i alle våre butikker over hele landet. Hvite 30x60 fliser til utrolige 39 liter. Gjennomfarget porcelanato-flis, perfekt til garasje, nå kun 69 liter. Og enstavs laminat 8 mm for bare 69 liter. Fredag 10. juni får du også 10% rabatt på alle varer, også kampanjevarer. Vi ses hos Right Price Tiles. Skal du kjøpe bil? Skandiabanken har hatt de mest fornøyde bankkundene 15 år på rad og har et av Norges billigste billån. Ta første steg mot ny bil og få svar innen 5 minutter hos Skandiabanken.no. Effektiv rente 4,55% ved 168 000 over 5 år. Totalt 189 322, 3155 i måneden. Ok, Kjersti, her bra. Du går ned til veien og haiker, mens barna og jeg gjemmer oss i busken. Når bil stopper, så bare hopper vi fram, og så slenger vi oss på vi også. Ok? Ikke la en ødelagt bil ødelegge bilferien. Med betalingskort fra Automester kan du få utført reparasjon i juni, og velge hvordan du vil betale først i september. Delbetaling av 15 000 kroner over 12 måneder gir en effektiv rente på 11,4% og en totalkostnad på 15 935 kroner. Bestill Automester-kortet i dag på automester.no. Automester. Enkelt for deg, bra for bilen. På lørdag det visning. Du klar? Nordbohus har nå på lørdag visninger over hele landet, og ikke bare på eneboliger, men på rekkehus og leiligheter også. Besøk nordbohus.no og finn visninger nær deg, nå på lørdag. Nordbohus, bygd for å vare. Lyst på
bil til ferien? Nå har Ford knalltilbud på Ford Kuga med firehjulstrekk og alt av utstyr. Få utrolig 0% rente i 3 år på privatleie. Da blir ikke månedsprisen mer enn 3.800 kroner. Les mer på Ford.no. Her finner du også nærmeste forhandler og flere gode sommertilbud. Ford. Mer bil. Tilbud gjelder privatkunder og inntil 45 000 kilometer total kjørelengde. Etableringskostnad 3.819. Forskuddsleie 65 000. Totalleie 206 113. Tilbudet forutsetter kredittgodkjenning via Ford Credit. Følg med nå. Siri, finn nærmeste matbutikk. Åpner Lonial.no. Ser du? Ja, sånn er det blitt. Hver helg har vi nye tilbud på et stort utvalg av våre aller beste råvarer. Vi kaller det helt rå helg, og denne helgen er vi helt rå på skalldyr. Vi gir deg 30% på et stort utvalg skalldyr fra fiskedisken. Her finner du alt fra blåskjell og østers til spennende kamskjell rett fra havet. Spør også fiskedisken, så hjelper deg med skalldyrfatet. Sommeren er bedre med de. Men kan ikke det bli litt deilig å slippe Facebook og Snapchat og Instagram og alt de greiene der da? Bare, ja, nyte naturen da, med mamma og pappa. Bare nyte naturen med mamma og pappa er bare en av mange gode grunner til å ha med nettbrett på tur i sommer. Gå inn på Elkjøp.no og sjekk alle våre reiseprodukter. Elkjøp, en del av reisen. Johan som drar avgass. Hei, hva tar dere på oljeskift på Golf? 1500 kroner, og du kan få en time om 2 vekker. Svensk Exhaust er bare 799 hver for time i morgen. Jeg vet. Svensk Exhaust, oljeskift fra kun 799. Det er nok billigere enn i Sverige, det. E4.
se på fotball-EM på TV, så da blir du alene. Og Frankrike-Romania starter det hele i kveld klokka 21. Men hva det nordmenn heier på? Nå jo Sverige med, men det Sverige vi heier på i fotball-EM? Det hvis vi måtte velge. Det ikke det, men de kommer høyt oppe. Ok. Det sånn at på femteplass Italia på femte. Ja, fjerde Tyskland. Ok. Tredje Sverige. Sverige går tredje, ja. Det Sverige hjemme. Island på andreplass. Ok. Da det vel ikke så vanskelig å gjette at Kroatia, nei da, England det laget Norge heier på. England har vunnet det, så jeg tror det var ganske langt ned der også. England vant ganske klart i dag. Ja. Så nei, vi får se hva som skjer da. Det mye fotball å se på, for når EM ferdig, så det selvfølgelig Copa America på natta. Ja, det sant. Ja, så du kan jo sitte oppe. Var det ikke cricket også du kunne se? Det noe cricket også du kan titte på, ja. Nå skal vi titte kjapt på trafikken. Buskerud riksvei 23 blir stengt noen timer ved Gulag på grunn av en trafikkulykke. Vær oppmerksom på det hvis du i nærheten. Adele. Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'cause you feel like home. You're like a dream come true.
37 år gammel mann siktet og har innrømmet å ha utført vold mot mannen som I går døde etter å ha blitt slått ned I Drammen onsdag. 37-åringen har I ettermiddag sittet I avhør hos politiet som nå anser saken som oppklart, melder Drammens Tidende. Det en naturlig konsekvens av nedturen I oljebransjen at selskaper fusjonerer for å gjøre seg mer konkurransedyktige. Det mener oljeanalytiker I Nordea, Tina Saltvedt. I dag ble det kjent at oljeselskapet Det Norske slår seg sammen med BPs norske virksomhet og skifter navn til Aker BP. Regjeringen har besluttet å fortsette med grensekontroll på indre Schengen-grense frem til november. Fra før har både Sverige og Danmark forlenget sin grensekontroll frem til 11. november. Norge innførte personkontroll på alle ferger fra Danmark, Sverige og Tyskland I november I fjor. Føreren av en personbil døde etter en frontkollisjon med et vogntog på riksvei 23 på Gullaug I Lier I Buskerud I ettermiddag. Veien kommer til å være stengt I flere timer. Trafikken presenteres av AJ-produkter og Real Hamburger fra Shell. I hovedstaden tett alle veier, både vestover, nordover, sydover og mellom Ulven og Mortensrud også mellom 3 og 4 ganger så lang tid, uansett hvor du skal. Det faktisk hakket verre vestover på E18 enn det nordover. Nordover det kø til Vam. Det tettes I Bergen, ja. 2 ganger så lang tid der, I hvert fall. Og det samme gjelder Trondheim på E6, 2 ganger så lang tid. 3 ganger I Stavanger nå på E39. Som du hørte på nyhetene, Buskerud, riksvei 23, stengt I noen timer ved Gullaug I Lier på grunn av en trafikkulykke. 1904 trafikk om du har noe å legge til. Trafikken ble presentert av ajprodukter.no. Produkter for kontor, skole og lager. Hvis du vil bli popkonge, så må du melde deg på. I7 Hardanger, der det kolonnekjøring på deler av strekningen. Trafikken presenteres I samarbeid med bildeler.no, bildeler og tilbehør på nett. Og Steinsbrud-telefonen 09009 fra Ris Bilglass. Variert musikk fra 4 tiår.